Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og i dag så har jeg en type video som jeg tror faktisk ikke vi har filmet enda på kanalen vår. Som dere vet så elsker jeg Guro Makeup Mecca og sminka dømmes. Easy Peasy Brow Gel er liksom et av de sminkeprodukter jeg absolutt ikke klarer meg uten. Her for litt siden så jeg det at Makeup Mecca hadde et tilbud, og da hadde de et tilbud på denne 12-pakken med leppestifter. Det her er Makeup Mecca Lipstick Matte. Jeg liker matte leppeprodukter mye bedre enn sånn glossy og shiny og sånne ting. Så når jeg så det her, at jeg kunne få 12 stykker, jeg tror jeg betalte 300 kroner for hele settet. Og jeg bare, så utrolig gøy. Dette blir ikke en review, for jeg har ikke prøvd noen av de fargene her enda. Men jeg tenkte at jeg ville gjerne vise dem til dere. Og så kan jeg da oppdatere dere litt sånn underveis når jeg begynner å bruke dem i sminkevideoer og vlogger og sånne ting. Vi bare setter i gang, og den første er Have a Ball. Det er en veldig, veldig mørk, nesten litt sånn vinrød farge, som jeg synes er kjempefin nå på høsten. Så har vi Catch Me. Det får meg alltid til å tenke på Catch Me If You Can med Leonardo. Det er en litt sånn knæsj rosa farge. Dette er kanskje ikke en av de fargene jeg kommer til å få brukt mest. Hvis det er noen farger inni her som ikke jeg kommer til å bruke selv, så kommer jeg til å gi det bort. Jeg har noen farger jeg har lyst til å gi til mamma, jeg har noen farger jeg har lyst til å gi til Guro. Og så kan det jo være at det er et par til noen andre venner også. Neste farge er Release. Det er en sånn veldig fin, nøytral farge. Sånn som når jeg bare ser på den, så ser den litt rosa, litt ferskenfarge ut og litt beige ut. Så den her kan være veldig interessant. Jeg tror ikke det er en farge jeg får brukt noe særlig, men det her er en av de jeg har tenkt på til mamma. Så har vi en farge som heter Free, og det igjen er en super, super lys farge. Jeg kan ikke bruke så lyse farger fordi at jeg er såpass bleik ellers, så da blir jeg veldig sånn, da går alltid ett i ansiktet mitt. Men det her kan være en farge som kan være fin på mamma det også, for mamma er jo alltid litt sånn brun. Så har jeg fargen Unforgettable. Den fargen her liker jeg. Den tror jeg kommer til å bli veldig, veldig fin, og den kan jeg bruke selv også. Og det er bare en litt sånn, jeg kaller den myk rosa, men det er en sånn fin blanding. Den er ikke alt for lys og ikke alt for knæsj. Jump In er neste, og det er en sånn knæsj babyrosa farge som jeg ikke kommer til å få bruk for selv. Så kanskje Guro vil ha den, eller så kan det hende det er noen andre venner av meg som har lyst på den. For jeg tror ikke mamma heller vil bruke noe så rosa. Let's Do It er neste, og den er så utrolig fin. Dette er en sånn typisk farge som jeg kommer til å få kjempe mye bruk for. Den kan minne veldig om Soap & Glory leppestiften jeg har som jeg er så glad i, og kan også minne meg litt om Craving fra MAC, så jeg liker den her utrolig godt. Da har jeg en som heter Speedy. Det navnet minner meg egentlig bare om Arrow TV-serien, fordi at han kaller lillesøsteren sin for Speedy. Men det er en veldig mørk, den ser nesten litt brun ut, akkurat sånn når du ser den i tuben her, men jeg tror han kanskje er litt mer sånn på vinrøde siden, men den også er noe jeg tror jeg kommer til å få mye bruk for, og det er en fin sånn høstfarge. Crashberry er også en mørken. Den her er mørk lilla, ser ut som, hvem vet, men den ser veldig fin ut, og en sånn typisk og fin høstfarge, synes jeg. Deep and Daring er også en mørk farge. Det er noen av disse fargene som ser ganske like ut, sånn som den her ser, altså du ser at det er en viss nyanseforskjell, men de ser veldig like ut, så det skal bli morsomt å se om jeg kan prøve dem og sjekke om det er noe forskjell på dem, ellers så trenger jeg jo ikke så mange av samme som gir så å si samme fargen da. Enough Said, den er, det her er en mørk rosa, men fortsatt ganske knæsj. Men jeg liker den utrolig godt, og det her er en sånn rosa farge som jeg fort kan bruke på. Sist er Kiss & Tell, noe som jeg tror er favorittnavnet mitt av alle disse her. Og den er rød. Jeg tror det at hvis jeg skulle på en måte bare sett på de navnene her uten å åpne dem, så ville jeg gjette at Kiss & Tell kom til å være rød. Fordi at det er sånn typisk sånn rødt navn, kan man si det på den måten. Det var de 12 leppestiftene. Jeg synes dette var utrolig
bra fargevariasjon i en collection. Jeg linker nettsiden til Makeup Mecca under her, sånn at dere kan gå inn og se på sminka selv også. Men jeg vil si det at når man får 12 leppestifter, så er det veldig greit at det er såpass mye variert. Det er noen av de mørkeste fargene som så litt like ut, men jeg er veldig fornøyd med de fargene som fulgte med her. Som sagt så er det noen jeg ikke kommer til å beholde selv, men gi bort. Men jeg er jo ikke verre enn at jeg beholder det meste selv. Jeg synes det var veldig gøy å filme en sånn video som det her, så hvis dere har lyst til å se mer av denne type videoen der vi bare presenterer produkter til dere, så si ifra i kommentarene. Trykk like hvis dere likte denne videoen her, og så snakkes vi i morgen. Ha det!